Bestille en time hos legen. Hei, jeg vil gjerne bestille en time hos legen. Hei, hva er navnet ditt? Jeg heter Kari Normann. Hva er fødselsnummeret ditt? Fødselsnummeret mitt er 010180 1234 5. Hva gjelder det? Jeg har hatt vondt i magen i noen dager nå, og smerten har ikke gått over. Jeg har en ledig time i morgen klokken 10, passer det? Ja, det passer fint. Takk skal du ha. Da er timen din bekreftet. Ha en fin dag. Smerter i magen. Hei Kari, hva kan jeg hjelpe deg med i dag? Jeg har hatt vondt i magen i 4 dager nå. Begynte smerten plutselig, eller økte den gradvis? Den begynte plutselig og har blitt verre. Hvor i magen har du vondt? Den er mest i nedre del av magen. Er smerten konstant, eller kommer og går den? Den er konstant. Har du hatt noen andre symptomer, som feber eller kvalme? Ja, jeg har vært litt kvalm og hatt litt feber. Jeg vil gjerne ta noen blodprøver og sende deg til en ultralyd. Er det greit? Ja, det er greit. Kan jeg få en sykemelding også? Selvfølgelig. Hvem er arbeidsgiveren din? Jeg jobber for ABC Bedrift. Jeg sender sykemeldingen elektronisk til arbeidsgiveren din, er det greit? Ja, takk. Hodepine. Hei Per, hva kan jeg hjelpe deg med i dag? Jeg har hatt hodepine i over en uke nå. Hvordan vil du beskrive smerten? Det er en konstant, bankende smerte. Når begynte det? For omtrent 10 dager siden. Har du hatt noen andre symptomer, som synsforstyrrelser eller svimmelhet? Nei, ingen andre symptomer. Jeg vil henvise deg til MR for å være sikker på hva som skjer. Jeg vil også ta noen blodprøver, er det greit? Ja, det er greit, tusen takk. Sår hals. Hei, hva kan jeg hjelpe deg med? Jeg har hatt sår hals i en uke. Har du hatt feber? Ja, jeg har hatt litt feber og føler meg slapp. Har du vondt når du svelger? Ja, det er veldig vondt å svelge. Jeg vil ta en halsprøve for å se om du har en infeksjon. Jeg vil også foreskrive noe smertestillende for halsen din, er det greit? Ja, takk. Jeg går på voksenopplæringsskole og trenger en bekreftelse på at jeg er syk, for å begrunne fraværet mitt. Det kan jeg ordne. Jeg skriver en bekreftelse for deg som du kan levere til skolen. Tusen takk. Ryggsmerter. Hei, hva kan jeg hjelpe deg med i dag? Jeg har hatt vondt i ryggen i 2 uker. Hvor i ryggen har du vondt? Nederst i ryggen. Er smerten konstant, eller kommer og går den? Den er konstant. Har smerten blitt verre over tid? Ja, den har blitt litt verre over tid. Har du hatt noen skade eller noe spesielt som kan ha utløst smerten? Nei, ikke som jeg kan huske. Jeg vil gjerne sende deg til røntgen og fysioterapi. Jeg tror det kan hjelpe med smerten din, er det greit? Ja, det høres bra ut, takk. Pustevansker. Hei,
hva kan jeg hjelpe deg med? Jeg har hatt problemer med å puste de siste par dagene. Når begynte det? Det begynte for 3 dager siden. Er det konstant eller kommer og går det? Det er verst om natten. Har du hatt hoste? Nei, ingen hoste, men jeg har følt meg veldig sliten. Jeg vil ta noen blodprøver og lytte til lungene dine. Jeg vil også sende deg til røntgen, er det greit? Ja, det er greit, takk. Øreverk. Hei, hva kan jeg hjelpe deg med? Jeg har hatt vondt i øret i 3 dager. Har du hatt feber? Ja, jeg har hatt litt feber og føler meg slapp. Har du problemer med å høre på det øret? Ja, hørselen min er litt dårligere på det øret. Jeg vil se på øret ditt. Det kan være en infeksjon, og jeg vil kanskje foreskrive antibiotika, er det greit? Ja, takk. Barn med feber. Hei, hva kan jeg hjelpe deg med? Min sønn har hatt høy feber i 2 dager. Hvor gammel er han? Han er 6 år gammel. Har han hatt noen andre symptomer? Han klager over vondt i halsen. Jeg vil ta en titt på halsen hans og kanskje ta en blodprøve, er det greit? Ja, takk. Kan jeg få en bekreftelse til skolen på at jeg har vært med sønnen min i dag? Selvfølgelig, jeg kan skrive en bekreftelse for deg. Tusen takk. Hudutslett. Hei, hva kan jeg hjelpe deg med? Jeg har fått et utslett på armen som klør veldig. Hvor lenge har du hatt utslettet? I 4 dager. Har det spredd seg? Ja, det har spredd seg litt. Har du brukt noen nye produkter nylig? Nei, ikke som jeg kan huske. Jeg vil ta en titt på utslettet og kanskje foreskrive en krem for kløen. Jeg vil også ta en blodprøve for å utelukke allergi, er det greit? Ja, takk. På apoteket? Hei, hvordan kan jeg hjelpe deg i dag? Hei, jeg skal hente en resept på antibiotika. Hva er navnet ditt? Jeg heter Kari Normann. Hva er fødselsnummeret ditt? Fødselsnummeret mitt er 01018012 La meg se. Ja, jeg har resepten din her. Er du klar over hvordan du skal ta medisinen? Ja, legen forklarte det til meg. Jeg skal ta en tablett 3 ganger om dagen i 7 dager. Flott. Husk å ta hele kuen, selv om du føler deg bedre før tiden er ute. Takk for hjelpen. Ingen årsak, god bedring. Viktige ord og uttrykk. Å bestille. Å reservere noe, for eksempel en time, en bordreservasjon eller en billett. Jeg må bestille billetter til konserten før de blir utsolgt. En smerte. En ubehagelig følelse som kan oppstå på grunn av skade eller sykdom. Han kjente en skarp smerte i kneet etter å ha falt. Vondt. Ubehag eller smerte i kroppen. Hun har vondt i ryggen etter å ha løftet noe tungt. Et symptom. Et tegn på sykdom eller skade som en person opplever og kan fortelle om. Feber og hoste er vanlige symptomer på influensa.
En blodprøve. En medisinsk test hvor en liten mengde blod blir tatt for analyse. Legen ba om en blodprøve for å sjekke kolesterolnivået mitt. En ultralyd. En medisinsk avbildningsteknikk som bruker lyd for å se på innsiden av kroppen. Gravide kvinner får ofte ultralyd for å sjekke babyens utvikling. En sykemelding. Et dokument fra legen som bekrefter at en person er syk og trenger å være borte fra jobb. Etter operasjon fikk hun en sykemelding på 2 uker. En infeksjon. En tilstand som oppstår når bakterier, virus eller andre mikroorganismer invaderer kroppen. Han fikk en infeksjon i såret etter at det ikke ble renset ordentlig. Antibiotika. Medisin som dreper bakterier eller hemmer deres vekst. Legen foreskrev antibiotika for å behandle lungebetennelsen. En resept. En skriftlig instruksjon fra en lege som gir deg rett til å få medisiner fra et apotek. Apoteket kan ikke gi deg medisinen uten resept. En feber. En høyere enn normal kroppstemperatur, ofte et tegn på infeksjon. Barnet har feber og må være hjemme fra skolen. En kløe. En ubehagelig følelse på huden som gir lys til å klø. Myggstikket klør veldig, og jeg klarer ikke å la være å klø på det. En bekreftelse. En skriftlig eller muntlig erklæring som bekrefter en handling eller en tilstand. Jeg trenger en bekreftelse på at jeg deltok på kurset for å få godkjent fravær. En røntgen. En medisinsk avbildningsteknikk som bruker røntgenstråler for å se på bein og indre organer. Etter fallet måtte han ta et røntgenbilde for å sjekke om han hadde brukket beinet. Fysioterapi. Behandling for å gjenopprette bevegelse og funksjon etter skade eller sykdom, ofte gjennom øvelser. Etter bilulykken går han til fysioterapi 2 ganger i uken. Å øke. Å bli større i mengde eller intensitet. Smerten i foten min økte etter at jeg løp i går. Gradvis. Noe som skjer sakte over tid. Forbedringen i helsen hennes kom gradvis etter behandlingen. Konstant. Noe som ikke endrer seg, vedvarende. Han hadde en konstant følelse av tretthet i flere uker. Kvalme. Følelsen av at man er i ferd med å kaste opp. Hun følte kvalme etter å ha spist noe dårlig. En arbeidsgiver. En person eller bedrift som ansetter folk til å jobbe for seg. Min arbeidsgiver gir oss gode helseforsikringer. En hodepine. Smerte i hodet. Han tok en paracetamol for å bli kvitt hodepinen. Synsforstyrrelser. Problemer med synet, som tåkesyn eller dobbeltsyn. Synsforstyrrelser kan være et symptom på migrene. Å utløse. Å sette i gang noe, forårsake at noe skjer. Støyen utløste en alarm i bygningen. En øreverk. Smerte i øret. Barnet klaget over øreverk etter å ha badet. Å klage over. Å uttrykke misnøye eller smerte om noe. Han klaget over smerter i ryggen etter å ha løftet tungt.
Å foreskrive. Å gi en skriftlig instruksjon for medisinsk behandling. Legen foreskrev en ny medisin for å hjelpe med søvnløsheten min. Å utelukke. Å eliminere eller sikre at noe ikke er tilfelle. Legen ønsket å utelukke muligheten for en alvorlig infeksjon før han stilte diagnosen. Disse ordene og uttrykkene er veldig viktige for å forstå og bruke i samtaler med helsepersonell. Jeg anbefaler at du ser på samtalen igjen for å gjenkjenne disse ordene i kontekst. Det vil hjelpe deg å huske dem bedre. Gjentakelse og gjenkjenning er nøkkelen til å lære et nytt språk effektivt.